diskusjon, og har vi tid mot slutten, så skal vi åpne for spørsmål fra publikum. Jeg skal ikke si så veldig mye mer annet enn gi litt praktiske opplysning. Toalett finnes i etasjen under oss, og det er bare å ta treppen ned fra resepsjonen. Nødutgangene er de to hovedinngangene fra, mot Akersgata, og så den i midten av salen ut mot City-passasjen. Ja, med det skal jeg overlate mikrofonen til ordstyret, som er IP-redaktør og NUBI-forsker Pernille Riker. Vær så god, Pernille. Tusen takk. For jeg også ønsker velkommen til dette frokostseminaret om krigen og forskningen. Som Katja sa, så heter jeg Pernille Riker og er medredaktør av Internasjonal Politikk sammen med Nils Naglus Skia og Minda Holm. Og vi er veldig glad for at det er så mange som har tatt veien hit en tidlig morgen for å høre på innleggene her. Nå er det snart ett år siden invasjonen, og krigen ser ut til å vare. Og det preger fortsatt nyhetsbildet. Og mens det er en ganske unison fordømmelse av angrepskrigen, så har det likevel vært en ganske heftig debatt mellom ulike forskere og kommentatorer om verdien av ulike analyser og forklaringer. I tillegg så har en del stilt spørsmålstegn med hvorfor ikke flere evnet å forutse krigen, til tross for at det forelå en del etterretning som tydet på at dette kom til å skje. Mens noen forskere forutså krigen og dermed på en måte fikk rett i gåsetegn, så gjorde andre det ikke og tok feil. Og det førte til en del anklager. Men det som det blir sagt i flere bidrag i denne spalten, så er det vel kanskje egentlig ikke forskernes hovedoppgave å forutse ulike utfall, men snarere bidra med analyser som kan forklare og forstå. Og så er det nødvendigvis ikke sånn at det er de beste forskerne nødvendigvis som får rett, og de dårlige som tar feil. Noen ganger handler det om en del tilfeldigheter, hvilke kilder man har tiltro til, og så videre. Og så må det være rom, tenker jeg, for ulike analyser av hvorfor krigen startet. Det handler om ulike perspektiver, det handler om vektlegging av ulike faktorer. Men så må det også være greit å være uenig. Og man må angripe argumentene og ikke personen, og det handler om en viss anstendighet. Så hensikten med denne spalten er nettopp å løfte denne diskusjonen vi har hatt i Norge, men det er ikke bare i Norge vi har hatt denne diskusjonen, det er en diskusjon som har foregått i alle land siden invasjonen. Og vi ønsker å løfte det opp på et faglig nivå. Og som Karsten Friis, som er gjesteredaktør for spalten, skriver, så raser krigen videre, og faglige analyser er fortsatt viktige. Så det sentrale er kanskje hvordan vi nå skal sørge for at forskernes analyser blir best mulig og tydelige, og at man er tydelig på det metodiske grunnlaget de bygger på. Og her vil det selvsagt være ulike syn, men det kan og det bør diskuteres. Og det er viktig å huske på at dette er en stor, som jeg sa, internasjonal debatt. Dette er ikke en norsk debatt, egentlig. Man kan bare vise til John Mearsheimer, for eksempel, som har vært en debattert dette her, og vært mye kritisert for sine analyser. Så det kommer vi sikkert tilbake til i diskusjonen. Og for nettopp å diskutere dette her i dag, da, så er vi heldige å få med gjesteredaktør av spalten, Karsten Friis. Karsten er seniorforsker på NUPI, og har særlig kompetanse på sikkerhet og forsvarspolitikk. Og han har også tatt initiativet til denne spalten. Så har vi Iver Neumann, som er direktør på Fridtjof Nansen Institutt, men som også har vært helt sentral i oppbyggingen av Russlands forskningen på NUPI fra 90-tallet og utover, også på NUPI. Og han har skrevet bidraget Russlands forskere som kommentatorer. Og i tillegg til dere to, som da representerer bidragsyter til spalten, så har vi vært så heldige å få Julie Wilhelmsen til å gi en kommentar. Julie er forsker, en på NUPI, og en av våre mest kjente russlandsforskere. Og for ordens skyld så vil jeg bare nevne at alle bidragsyterne til spalten har blitt spurt om å delta, men de hadde ikke anledning. Men jeg vil likevel sterkt anbefale dere å lese alle artiklene. De andre er da skrevet av Torbjørn Knudsen, Kristin Fjestad og Tora Naterstad og Ståle Ulriksen. Og de alle drøfter ulike sider av denne tematikken. Jeg tenker at vi kommer tilbake til noen av de argumentene de også løfter opp i sine bidrag. Så, men aller først vil jeg gi ordet til Karsten Friis, som vil komme med en introduksjon. Deretter Iver Neumann, og så vil Julie gi en kommentar. Og så tar vi debatten derfra. Du
Tusen takk, Pernille. Det var, som du sa, jeg følte et behov for å løfte debatten ut av avisspaltene. Og selv lengre analyser i Minerva eller slike steder ble liksom ikke grundig nok, følte jeg. Fordi det er viktige lærdommer her som blir litt sånn tabloid når vi skal snakke bedre forskningsfaglig. Hva kan vi lære? Og jeg, som du sa også, Pernille, poenget her er ikke at hvem tok feil, hvem fikk rett for hva som skjedde, for vi skal ikke spå. Det er for etterretningen driver med, det er deres jobb å prøve å spå. Men det er jo sånn at det var jo ting som man gikk glipp av når man ikke forventet krigen. Noen analyselementer får ikke i med i analysen, og de må vi ha med oss nå, skal vi forstå hva som skjer. For det er jo, de faktorene vil sannsynligvis være viktige også for hvordan det går videre. Så for å forstå, vi sier Russland, Ukraina, så er det viktig å se hva er det liksom som falt ut der, tenker jeg. Og så tenker jeg altså for det andre, dette er litt mer generisk også, det er ikke bare liksom denne krigen, men det er mer generelt, da er det noe studier av internasjonal politikk og studier av krig, som også kan få et bredere perspektiv, som kan lære dette her. Har vi hatt for snevert fokus på hvordan vi studerer land, hvordan de interagerer med hverandre? Så det jeg ønsket med denne spalten var da liksom få de plass til større resonemanger og litt dypere refleksjon rundt det. Og som du sa, Pernille, også, de andre bidragsyterne, det er jo noen som snakker om Russland, Iver og Kristin og Tora, og så har vi Ståle Ulriksen som ser fra det militært ståstedet, for det er interessant, det er veldig mange militæranalytikere også som bomma. Altså, hvis han så alt dette her, kunne masse detaljer om han som fantes av militære styrker rundt Ukraina, mens han sa det er helt uaktuelt at det blir krig. Så dette er liksom ikke, det handler ikke om russlandsforsker bare, det handler liksom om bredere de som studerer internasjonal politikk og konflikter. Skal vi se. La oss gå rett på sak. Jeg vil bare highlighte, som heter på dårlig norsk, noen poeng fra min innledningsvalgte på hva jeg tenker. Kanskje kunne være noe av de lærdommene som kan tas. Jeg skal ta det ganske kort. Men det første jeg tenker er kanskje at det kaller analytisk bredde. Altså, har vi vært for snever? Har man vært for snever i hvilke faktorer man ser på? Og en ting da, som faller naturlig for oss som står i internasjonal politikk, er spørsmålet, ser vi for mye på internasjonal politikk? Det ligger litt i fagets natur da, at vi er litt opptatt av det som skjer internasjonalt. Kanskje på bekostning av at man ikke ser nok av det som skjer inn i land. Altså de drivkreftene som ikke kommer som et respons på internasjonal politikk, men som skyldes andre faktorer inn i et land. Maktkamp, økonomisk utvikling, nasjonalisme og så videre og så videre. Og det er en liten debatt allerede om såkalte områdestudier. Altså de som er veldig gode på å forstå et land, de er ofte litt for dårlige til å forstå internasjonal politikk igjen. Ikke sant? At de ser bare på hva som skjer inni landet og kultur og historie inni landet, men ikke på hvordan landet responderer i et større verden. Men igjen tror jeg vi som står i internasjonal politikk, og Mersheimer er kanskje det grelleste eksempelet, han ser jo ikke skogen for bare trær, altså han er jo legger teori på verden, som er helt internasjonalt, og alle land handler bare et internasjonalt spill, kort fortalt. Så der tror jeg kanskje det er noe for mange å kunne ta tak i. Vi kan jo høre hva dere synes om det. Det andre, som også går litt på det samme, analytisk bredde, det handler om hva man ser på. Og en ting er jo, det vi ofte gjør når vi studerer amerikansk eller andre lands politikk, er å se på doktriner, uttalelser, ting som blir skrevet til media, taler og så videre. Vi ser veldig mye på det skrevne og sakte ord, og strategier og sånne dokumenter som vi vet har blitt til den med lang prosess, sånn at når amerikanere kommer med en ny security strategy, så antar vi at det er ikke noe de bare rister ut av venstre armen, det er liksom en grunn og det representerer hvordan hele apparatet i USA ønsker å gå, for eksempel. Så dette er viktig, uten tvil, uansett alle land. Men klart, det er nok litt mer krevende, og det vet jeg Jule og andre har slitt med. Altså, når du får et mer og mer autoritært land, hva betyr det de sier da? Er det ren og skjær løgn? Er det bare noe de sier for å påvirke oss? Eller sier de det fordi de mener det litt? Å finne ut av det, jeg er glad jeg ikke er russlandsforsker holdt det på å si, fordi at det er krevende. Og det blir bedre på det, er det kanskje potensialet for. Neste faktor er dette som vi kaller materialitet. Altså, det er fint å studere det som ble sagt, og det som ble skrevet, og det som offisiell politikk. Men er vi gode nok til å se på økonomi? Er vi gode nok til å se på, la oss si, forsvarsmateriell?
Er vi gode nok til å se på, for eksempel da, igjen tar utstand, hvordan reformen av forsvaret var fra 2008, hvordan det foregikk? Vel, jeg vet ikke, men det er i alle fall en del av det, at materialet kan må legges på i tillegg til det skriftlige og det muntlige. Og så er det siste da, og det er en liten korreksjon av de her, fordi at tilbake til disse offiserende militæranalytikere var veldig gode på det materielle, men de hadde fortsatt ikke en riktig analyse av det politiske. Og det er det Iver og andre har kalt for praksiser. Altså, hva er det? Vi har disse materielle tingene, vi har det som blir sies, offisiell politikk, men hva er det de gjør i praksis? Og der kan vi se på militære øvingssykluser, hvordan de opererer. Men det kan også være for eksempel organisasjon, hvordan organisasjon fungerer, hvordan satt sammen. Og korrupsjon, og det jeg tenker er en viktig faktor i spørsmålet med Russland, hvor korrupt har forsvaret vært, som rett og slett undergravet hele den reformpakken som de har skrytt seg fælt av. Altså de ikke klarte å gjøre forsvaret i stand til å slåss den krigen de skulle. Så korrupsjon er en slags praksis som har hatt større effekt enn mange hadde regnet med. Og så kan det være andre ting, sånn, det kalles fryktbasert ledelse, eller hva man vil bruke på. Altså, det russiske systemet vet jo at det har vært et system hvor man skal plise oppover, ikke tørre å komme dårlige nyheter, for da blir man straffet. Er det en type praksis som vi heller ikke har forstått godt nok? Og igjen, dette nå er jo Russland eksempel, men dette kan det brukes til kan gjelde alle land, tenker jeg. Så det er kanskje de hovedpoengene jeg skal bringe til torgs i dag, altså bredde innenriks- og utenrikspolitikk, det språklige, hvordan man forholder seg til det som vil sies offentlig politikk, materialitet, altså økonomi og ting, og praksiser, altså hvordan organisasjoner og samfunn fungerer. Har vi helheten i det der? Har vi med alle de ulike elementene? Mm. Tusen takk. Jeg gir ordet før vi... Det er mange ting å diskutere her, men jeg gir ordet til deg, Iver, først, så kan du velge å kommentere på noe av det, men først og fremst kanskje snakke om ditt eget innlegg, eller det velger du selv. Jo, takk. Jeg synes det er viktig at vi får en debatt nå som ikke er narsissistisk. Altså, det foregår en krig der ute. Det er det dreier seg om. Så har vi lavet litt komplikasjoner for oss selv, og det er viktig. Men denne diskusjonen er en annenhåndsdiskusjon, om du vil, i forhold til det som skjer på bakken. Sånn at det gjør det ikke noe mindre viktig å diskutere det, men jeg synes det er ålreit å ha det i bakhodet. Mm. Det er noe med altså at vi kan sitte her og drikke kaffe og preike mens folk dauer, og det er jo ikke så. Det er greit å huske på. Grunnen til at jeg er veldig opptatt av denne problemstillingen, til tross for altså at det er en annenhåndsproblemstilling, det har å gjøre med at jeg har vært sovjetforsker og russlandsforsker i 30 år. I internasjonal politikk så er det en grunnbok som er skrevet av Hans Morgenthau, som heter Krig mellom nasjonene. Og Morgenthau var en elev av Weber, så han sto liksom midt i samfunnsvitenskapen og lurte veldig på dette med hvordan kan man... Hans grunnleggende erfaring i livet var selvfølgelig at nazistene tok over. Først var det Første verdenskrig, så kommer det en mellomkrigsperiode, så kommer nazistene inn i 33, og så går det til helvete i 39-40. Og hans store problem det var hvordan skal vi forstå fascismen og kommunismen? Hvordan kan dette skje i presumptivt siviliserte land? Og en av de tingene han var veldig opptatt av, det var at i det en type måte å snakke om ting på, for eksempel politisk, altså kommunistisk-fascistisk, eller religiøs, i det den dominerer alle de andre måtene å tenke på, så får man det han kalte en totalitær situasjon. Man kan for eksempel ikke ha en diskusjon om hva som er en god roman, fordi det viktige blir å snakke om hva den romanen forteller oss om, for eksempel Guds rike eller arbeiderklassen eller et eller annet annet man tror på. Sånn at det å ha denne samtalen, at man kunne ha en vitenskap som ikke var infisert av politikk, var for ham en veldig viktig del av en kamp mot et totalitært system. Og det er på det nivået jeg er interessert i å engasjere meg i dette. Så kommer de mer spesifikke tingene. Som vitenskapsperson så er man underlagt en del regler som andre ikke er. Så det finnes mennesker, og vi kommer i kontakt med dem. Jeg kommer i kontakt med dem mye oftere enn jeg gjorde før på grunn av sosiale medier. Hver uke så får jeg en eller annen rasende mail fra en eller annen som mener at jeg har tatt feil fordi jeg har oversett det og det og det. Og noen av disse menneskene er veldig godt informert. Men de er ikke forpliktet på samtalen. De oppgir ikke kilder.
de holder seg ikke til saken. De er rett og slett bare fulle av faen. Og hvordan skal man forholde seg til slike debattanter? Dette er et problem som bare blir større og større. Ja. Altså, i USAs Trump så var disse menneskene plutselig i posisjon. Altså, vi har mennesker i den amerikanske kongressen som har, som har greid å trikse seg inn der med falske dokumenter og den typen meninger. Så dette er mennesker vi må forholde oss til. Vi er tilbake til mellomkrigstiden på den måten der. Så der er det en kamp å kjempe for vitenskapen. Så er det noe som er enda mer interessant fordi det er etisk mye vanskeligere. Det er at det er en god del mennesker som har det en vitenskapsperson ville kalle fenomenologisk skår på denne krigen. Altså, de har opplevet den. De har en bestemor som sitter og blir bombet. De har en far som har dødd, et eller annet i den duren der. Hvordan snakker man med dem? Altså, det er... Hvis man, på den ene side så må man holde dette som en vitenskapelig debatt, og den er underlagt de og de og de reglene. På den andre side så er det altså en enorm følelses, et enormt følelsesaspekt her. Det å få de to tingene der til å gå opp... Min måte å gjøre det på er å bare holde meg til saken, derfor fremstår man som kald og ufølsom. Det er en måte å gjøre det på. Dette er også kjønnet, selvfølgelig. Men hva fanken skal man gjøre? Altså, hvis man skal levere en ordentlig analyse, så kan man ikke gå inn i hva som har foregått av skrekkelige ting, altså, og hva folk har opplevet. Det gir politiske gevinster når man er i en posisjon til å snakke derfra, men det gir jo ikke noen vitenskapelige gevinster. Altså, et menneske som har blitt torturert skriver ikke bedre vitenskap enn et menneske som ikke er blitt torturert. Så dette er det å opprettholde vitenskapens autonomi der, er vanskelig. Alt dette er løpende ting, på grunn av globaliseringen. Altså, da den kalde krigen sluttet, så var det noen få russere i Norge, men de var stort sett ganske spredt og visste ikke så mye. Så de var ikke noen stemmer i offentligheten. Nå har vi en god del mennesker, både ukrainere og russere, som er deler av offentligheten på en helt annen måte enn før. Jeg feirer jo det da. Jeg mener globaliseringen er en strålende ting for menneskeheten, fordi vi nettopp får et hop av oss imellom, men det gir altså også utfordringer akkurat av denne typen her. Så, ingenting av dette er i spalten, men jeg vil ta et poeng fra spalten før jeg gir meg, og det er to forskjellige gir for å snakke om ting. Altså, på norsk har vi et uttrykk i eftertenksomhetens klare lys. Altså, når alt er på bordet, så ser vi at fader Ulland, liksom, var den skilsmissen egentlig nødvendig? Var det lurt å, liksom, å overhøvle den og den med en masse bebreidelse i dag og da, også før hun hadde fått stått opp av gittet? Altså, den typen, når man har fakta på bordet, så tenker man på en måte. Det er det Heidegger kaller eftertenksomhet, nachtdenken. Men når vi skal predikere eller gjette på hva som kommer i fremtiden, så er vi jo ikke der. Vi har jo ikke alle fakta. Vi vet jo ingenting, eller det gjør vi. Men vi har begrenset rasjonalitet, som en statssitter ville si. Og da opererer jo hodet på et helt annet gir. Da prøver vi å ta tidligere ting, analogier, sånn og sånn, hva vi vet derfra, sånn og sånn og sånn, og så prøver vi å si at ja, nå skjer nok det og det. Og Ståle Ulriksens bidrag, glimrende bidrag i denne spalten, er et jævla godt eksempel på det. Hvis man flytter tropper til en grense, så kan det bare være et forsøk på å gi den andre part fingeren. Men hvis det også følger med lasaretter, så regner man at noen skal dø, og dermed så er det et mye sterkere argument. Koster med det et mer kostbart signal, som en statssitter ville si. Men den måten å tenke på er en strategisk måte, mens det å eftertenksomhet forsøke å forstå hva som har skjedd, er en analytisk måte. Og her kommer paradokset da. Forskere er jo trenet til å være analytiske i sin tenkning. Det er å få dette har skjedd opplegget opp. Ja. Og mønstre på sammenlignende og så videre. Og da er vi i det Hanne Arendt kaller vita contemplativa. Altså vi sitter og tenker og stuller i vårt elfenbenstårn da, ikke sant? Der kom klisjeen. Men når vi skal ut og være kommentatorer, som er det dette forumet her dreier seg om, så er vi ute av det kontemplative liv. Vi er ute av analyse, og vi er inne i strategisk tenkning. Vita activa. Vi er en del av det hele. Og det blir en helt annen logikk. Så på en måte så svømmer vi i et vann som ikke er vårt. Altså, vi er ikke i vårt rette element når vi holder på med dette. Og det er det mange av våre kolleger som tar konsekvensen av og sier at de vil ikke uttale seg til pressen. Men jeg synes det ikke går da, fordi vi er jo ikke bare tilskuere til det som skjer. Vi er også deltagere, som det heter i norsk tradisjon. Og derfor så opplever jeg at vi har en plikt til å delta.
å komme med og dele det vi har analyser. Det er jo tross alt skattebetalerne som betaler lønnen vår. Og da må vi på en eller annen måte gi et eller annet tilbake. Så det å si nei når NRK ringer, det er... Altså, la meg avslutte med en morsom, det jeg synes er en morsomhet. Da. Altså, en journalist som ringte meg, rasende. Hun hadde akkurat... Dette er noen år siden. Hun hadde akkurat snakket med en forsker på Blindern som var etnolog, altså folkeviter, for å få noen kommentarer om påsken. Og dette mennesket, hun var spesialist på helligdager. Og så hadde hun sagt til denne journalisten at nei, hun kunne ikke si noe om påsken, for hun studerte bare faste helligdager. Og påsken var helligdagen som flyttet seg. Og sånn vil ikke jeg bli når jeg blir stor, altså. Altså. Når folk spør og vil ha meg med, så opplever jeg at det faktisk er en plikt til å si et eller annet. Så er dette også kjempeproblematisk, for på et eller annet punkt så kommer man utenfor det området hvor man vet noe særlig. Hvis man da begynner å legge ut, ikke sant? Altså, ta et helt konkret eksempel på det fra denne krigen da. Når man vet en del om Russland, så tror man også at man vet en del om Ukraina. Det er av og til tilfelle, av og til ikke tilfelle. Man vet en del om Russland, så vet man litt om Serbia. Men som vi så under Jugoslavia-krigen, så er noen russlandsvitere trodde de visste veldig mye om Serbia, og så gikk de på trynet, fordi Serbia er et annet sted, annen logikk og så videre. Så dette er en del av de problemene jeg opplever som vanskelig. Da. Så kan vi altså snakke om hatytringer og dårlig oppførsel av kolleger og sånn, men det synes jeg egentlig er mindre interessant. Takk. Takk for det, Iver. Det var, vi vil komme tilbake til mange av de tingene også. Jeg tenker jeg gir ord direkte til deg, Julie, for du har, og vi skal holde denne diskusjonen på et faglig nivå. Det er det som er liksom poenget, å prøve å snakke om debatten og hvordan vi skal forske på dette og hva som er. Men du har vært inne på litt denne med hvordan kommentatorrollen er og sånn også. Så Julie, hva er din kommentar til spalten og til innleggene her? Tusen takk for at jeg får lov å kommentere, og jeg vil anbefale alle å lese spalten, som er open access, som betyr at den er tilgjengelig. Dere må ikke betale for den. Jeg har kjent på en viss frustrasjon over hvor oppslukende den hjemlige debatten var, og vil nok snakke litt om debatten om debatten. Og har samme utgangspunkt som Iver, nemlig at krigen er en grusom realitet, og når den materialiserer seg på bakken slik som den gjorde i vår, så ble det at den hjemlige debatten ble så vanskelig og hetsk, det var problematisk. Og jeg er litt ferdig med debatten om debatten, og jeg synes også vi har hatt mange runder nå i høst også. Likevel så er det veldig viktig å ta formen på debatten her hjemme på alvor for å forsøke å fortsette å holde den åpen, mangslungen og rettskaffen. Og slik sett så er denne spalten veldig viktig. Og det er jo ikke så overraskende at debatten ble politisert. I utgangspunktet så er alle politiske analyser befengt med en slagside. Og i en konfliktsituasjon så er presset for å være for eller imot, stille seg på en side, fordømme, ikke forklare og så videre, ganske stort. Det blir veldig, veldig vanskelig å se ting utenfra eller ovenfra, slik forskere ofte forsøker å gjøre. Det er lett å misforstå forklaring på hvorfor en aktør gjør som den gjør, som et forsvar for denne aktøren. Så oppstod det også, etter mitt skjønn, en merkelig sammensausing av prediksjon og forklaring, som jo er to vesensforskjellige ting, som det ble sagt her, og forskningen driver stort sett med det andre. Så det synes jeg er veldig fint med spalten, og det sies allerede i Karstens intro. Man må trekke opp dette skillet. Og i så måte synes jeg at Ståle Ulriksens bidrag er veldig godt avgrenset og interessant i at det eksplisitt forsøker å diskutere hvordan militære disposisjoner kan brukes til å predikere, noe som da ofte faller utenfor det akademiske prosjektets formål. Likevel, og min oppgave er vel å være litt kritisk her også,
så må jeg bemerke at de som predikerte at invasjonsstyrken som sto oppmarsjert rundt Ukraina ville bli utløst, som egentlig er en liten hendelse, de blir tillagt vel mye autoritet som de som nå kan forklare oss hvorfor det hele skjedde. Og jeg har da et lite spark til Knudsens bidrag i denne spalten, som dere også kan lese, der CIA på en måte utropes til eksperten på russisk utenrikspolitikk nå. Og jeg tror det sårer litt fordi at jeg jobber med russisk politikk og er ganske godt bevandret i den, og jeg tenker at det var noen andre som har snakket ganske mye om det CIA får opp øynene for. Det som også gjøres, og som ble gjort her fra podiet nå opp til flere ganger, er at neorealismen, som er en spesifikk retning innenfor faget, kritiseres for å ha analysert Russland som en rasjonell aktør. Det er nå én ting. Men det andre er at det fremstilles som at realistene har avvist tanken om en russisk invasjon. Gjorde de virkelig det? Nei, de gjorde ikke det. En kan mislike dette perspektivet, og jeg jobber ikke med det perspektivet, men det var vel slik at de faktisk ropte et varsko om at Kreml var forarget og mente seg ikke tatt hensyn til i Ukraina-spørsmålet, og at de ville kunne handle på dette. Ikke nødvendigvis ved å predikere når denne handlingen som ville være radikal skulle skje, men at de ville kunne handle på det. Derfor vil jeg påstå, men fra en annen type resonemang, at det fremdeles er mye som tyder på at NATO og Vestens virke siden den kalde krigens slutt er viktig for å forklare Kremls adferd. Ikke fordi NATO nødvendigvis har gjort så mye galt eller har hatt offensive intensjoner, ikke fordi Ukraina ikke har rett til å velge sin tilknytning selv, men fordi Kreml har spilt opp NATO som om det har aggressive intensjoner over veldig lang tid. Og Kreml handler på slike fortellinger, og en rekke andre, som at Ukraina ikke er en selvstendig stat. Sist nevnte fortelling er del av en foranderlig neoimperialistisk diskurs i Russland de siste 10 årene. Og det er ikke CIA som observerte dette først. Det er skrevet masse om dette i russlandsforskningen, også i den norske. Og det er helt paradoksalt. Vi har bare tenkt på navn. Iver sitter her. Neumann, Østbø, Bekken, Holm, Kolstø. Alle disse har studert nettopp denne delen av den russiske av Kremls fortellinger. Kall det gjerne spinn eller propaganda, men Kremls fortellinger. Det er heller ikke slik, som det ofte feilaktig fremstilles, at Russlands imperialistiske utsyn, som vi alle har fått klart øye på nå, er frikoblet fra kritikken av Vesten. Eller at disse to fortellingene er gjensidig utelukket. Poenget er jo nettopp at de henger tett sammen, og at begge disse fortellingene brukes for å legitimere Kremls krig. Dette synes jeg at Naterstad og Fjestads artikkel peker veldig, veldig godt på. En utfordring med spalten er altså at den tidvis tar utgangspunkt i russlandsforskningen slik den er mediert det siste året, og kritiserer forskningen på basis av det, uten å være så vel bevandret i denne forskningen, egentlig. Og så lurer jeg også på, og dette er mer et hjertesukk enn en kritikk av ambisjonen, men det trekkes opp et veldig bredt program for hvordan vi skal drive forskning og forklaring, som er vanskelig forenlig med vår forskningshverdag. Det er ikke en eneste søknad til Forskningsrådet, og jeg sitter og jobber med 2 sånne søknader nå og svetter over det, som ville blitt innvilget hvis den dekket et så bredt spekter program av ulike teoretiske perspektiver som det etterlyses i spalten. Og vi er spesialister på ganske smale felt etter hvert, nettopp fordi at forskningen er styrt av finansieringen. Og vi kan ikke om å passe oss for å bli
allvitere, fordi vi har veldig begrenset kunnskap. Dessuten så vil jeg også heve fram, slik det også folk også er inne på i flere av innleggene i spalten, at det er veldig gode miljøer i Norge som jobber fra ulike perspektiver, og de kompletterer hverandre. Og dette synes jeg vi kan bli bedre på. FFI driver nettopp med å, hva skal jeg si, telle bomber og kanoner. Men spørsmålet er, må jeg også begynne å gjøre det, eller kan vi, som vi av og til gjør i søknadsprosesser, koble disse to typene kunnskap sammen? Til slutt så hadde jeg lyst til å trekke fram to utfordringer som jeg er opptatt av for arbeidet som ligger foran oss. For som Fjestad og Naterstad peker på, er det et problem at vi i for stor grad har studert for eksempel Ukraina, men også Georgia, på Russlands premisser. Derfor kunne vi heller ikke forstå eller forklare Ukrainas evne til motstand. Etter dette året, for å dra en parallell, er det en viss risiko å dømme på avisspaltene og neorealismens erklærte død, at vi bare skal studere krigen som et resultat av en autoritær stats innenrikspolitikk. Og slik kan det ikke bli. Dette er internasjonal politikk, og interaksjonen mellom de politiske enhetene på den internasjonale arena må også studeres. Det må være begge deler. Til en utfordring som Friis peker på i introen. Han sier at hvis man beveger seg inn på hva som må gjøres arenaen, kommer man til å måtte tåle kjeft. Det er jeg enig i. Vi har alle tålt en god del kjeft. Men slik ordskiftet har blitt nå, er min bekymring at man ikke trenger å være redd for å bevege seg inn på hva som må gjøres arenaen, hvis man sier det som passer som fot i hose med egne myndigheter. Derfor så håper jeg at folk tar med seg, at vi tar med oss Neumanns påminnelse om at, og jeg vet ikke hvordan det uttales, paresia. Paresia, altså frimodighet til å snakke sannhet til makten. Og jeg antar at det også gjelder egen makt, ikke bare fremmede makter. Men at vi tar med oss denne frimodigheten som en plikt for forskeren også i fremtiden. Og diskusjonen om hvorfor det ble krig. Takk. Tusen takk, Julie. Jeg tenker jeg skal åpne for en liten kommentar fra panelet på noe Julie kommenterte på spalten og på dere, så vil dere ha før vi åpner opp for spørsmål. Karsten, vil du si noe først? Ja, det kan jeg godt. Takk for gode kommentarer. Og bare for å understreke det, Julie, jeg mener ikke at hver enkelt av oss skal ha peiling på alt. Altså at når jeg tegner opp et spektrum av alt man liksom skal være viktig, så vil det selvfølgelig være forskjellig fra land til land, case to case, hvilke faktorer det gjelder innenriks, utenriks, materialitet, praksiser, alt dette her. Og vi er helt enige, vi kan jo ikke, og det tror jeg skriver, vi kan ikke være som på individnivå eksperter på alt, vi må lage forskningsmiljøer som får med de elementene. Men jeg tror det er utrolig viktig å ha med alle de elementene som man syr sammen i en neste NFR-forskning, så bør du ha med da FFI eller noen andre som kan det, den biten, hvis det er relevant da, selvfølgelig. Så det er det jeg tenker vi må bli bedre til. Og så er det da, ja, debatten om debatten nå i offentligheten, det tror jeg greier ikke snakke om alt jeg får si, for jeg er litt ferdig debattert, jeg er litt enig i det, for at poenget med dette var liksom å se hvordan kan vi faglig sett ta lærdom. Og sånn jeg ser det i hvert fall, så er det veldig ekstremt viktig å ikke, altså liksom være et open-minded her da, og igjen, dette handler jo ikke om Russlands forsker, kritikk av Russlands forsker, jeg tror altså alle som ser internasjonal politikk, eller verden, liksom, vi må ta den refleksjonen. Også det, liksom, slipper ikke unna, selv om hvis det er USA-forsker eller Iran-forsker eller noe, eller studerer Vesten. Men en ting som jeg ikke nevnte, som er litt interessant, som jeg har hatt mye nytte av, er annenhåndskilder. Og det er litt interessant, fordi at når jeg har snakket med folk i forbindelse med krigen her i Utenriksdepartementet, i Forsvarsdepartementet, NATO og sånn, så er de
analysene deres, de traff bedre med tanke på krigen, men de har blitt ganske gode også senere på hva som skjer veldig sånn current da. Det er ikke forskning, det er current. Men det har ofte vært vel så interessante samtalepartnere som for de andre forskere. Og det har jeg ikke fått rukket å reflektere ordentlig over det, og hva det betyr. Kanskje Iver har gjort det på å si lenger enn meg, men at faktisk liksom, saksbehandler i departementer og sånn er sånn, veldig, veldig hands-on. Kanskje en på grunn av krigen, de er liksom midt oppe i det. Altså, de har mer empiri, kanskje, da, det er det. Men det er liksom overraskende gode diskusjonspartnere i den situasjonen vi har vært i nå. Og det er jo ikke en vanlig sånn, det har alltid vært en kilde, men det har ikke vært den viktigste kilden for forskerne. Så hvis dere har noen kommentar på det, så vil jeg gjerne høre det også. Absolutt. Altså, både journalister og byråkrater sitter jo med fersk informasjon. Altså, i journalistisk tilfelle så er jo hele poenget å få krystallisert info der og da om det og det som har skjedd. Pum, sånn. Efter hvert som journalister blir bedre og bedre, så begynner de å skrive lange bøker om biografier og hvordan ting skjedde, og Odd Karsten Tveit og sånn. Det er fint, men journalistens grunnoppgave er jo akkurat å få de der up-to-the-minute-greiene, ikke sant? Så det betyr jo at det er de færreste av oss som klarer det på noe mer enn en akkurat liten bit som vi holder på med. Du klarer det kanskje på Tsjetsjenia. Jeg er ikke i nærheten av å klare det på Russland. Og det gjelder også i verdens utenriksdepartementer. Det er jo journalister som ofte forteller dem at det og det skjer. Altså, det kommer en revolusjon, så er det BBC World som gjerne brekker den nyheten først, som det ikke heter på norsk. Ikke sant? Så min erfaring er også at det å snakke med folk som har info, og krigsutbruddet er jo et typisk eksempel, altså hvem var det som satt med den faktiske informasjonen? Det var jo efterretningen og de menneskene som kunne det. Så som jeg nevner i spalten, altså hvem som så denne krigen komme, det var jo et spørsmål om hvor mye tiltro man hadde til amerikansk efterretning. Hvis man fulgte med på fransk efterretning og ADISA for eksempel, så sa de at det ikke ble noe krig. Så. Men det som er interessant å snakke med diplomater er for eksempel at disse, i en forbindelse for krigen, så var det jo Russland kom med sånne ultimatum, forslag til fredsavtaler, eller hvordan man ville putte det. Og den prosessen som skjedde da i Vesten, responsen på det, og diskusjonen rundt det, synes jeg var veldig interessant. Nå er ikke jeg noen diplomatiforsker, så jeg kan si at dette var helt normalt, men de jeg snakket med UD var i hvert fall da de ble overbevist om at krigen kom. For dette var bare liksom, dette var ikke noe forsøk på press, for de mente at ut fra vanlig liksom, diplomatisk kutyme, jeg vet ikke om det er riktig ord, men praksis, så var dette så hårreisende at dette var bare et spill. Det var ikke like tydelig i media, og jeg som ikke er ekspert på diplomati, vet liksom ikke hva som ligger mellom, hvordan det vanligst ligger, så synes jeg det var interessant å høre av dem, som var et eksempel da, på en kilde som jeg vanligvis ikke har brukt, på samme måte når jeg har gjort mine studier. Altså jeg vil jo si at, bare for å komme på og kommentere akkurat det, benytte sjansen som moderator å komme til spill også. For jeg tenker det meste av mange av oss som forsker har på ulike internasjonale spørsmål i utenrikspolitikk, bruker jo intervjuer som en kilde. Så det er jo ikke veldig ofte, så er det jo nettopp de vi snakker med. Det er jo, altså når jeg forsker på fransk utenrikspolitikk, så snakker jeg jo med folk i det franske utenriksdepartementet og det franske forsvarsdepartementet, så det er jo en helt reell kilde. Så jeg tenker at kanskje det, man skulle kanskje gjøre det mer, men det som ofte er problemet er jo når man er i en debatt og skal uttale seg ikke sant, der og da, så har man jo ikke det. Da må man jo legge vekt på de kildene man har fra tidligere forskning. Og derfor er kanskje ikke forskerne så gode til å nødvendigvis predikere, og det er journalistene som sitter på mer informasjon, som du sier. Så jeg tenker at de aller fleste har vel den kilden, egentlig. Som sekundær, primær. Hvis du studerer i Frankrike, eller studerer i Russland, og snakker med russere i fransken, så er det primærkilder. Nei, det er kanskje sekundærkilder, da. Noen som da ser litt ut, ser sant, et annet land. Analyser. Ja, ikke sant? Så det er det jeg tenker på. Men, ok. Men nå er det sånn, altså, uansett hvor mye man snakker av den typen, så kan man jo ikke være sikker i sin prediksjon. Altså, dette er en helt sentral greie. Altså, kan jeg få lov å bruke et halvt minutt på David Hume? Altså, vi belovet hverandre at vi ikke skulle snakke for mye om filosofer, men David Hume skriver på slutten av 1700-tallet, og han har et eksempel. Hønen får hver dag korn av bonden. De hører tunge skritt, og så kommer det korn. Og hønen gleder seg når den hører tunge skritt, for da kommer det mat.
Det hønene umulig kan vite er at en dag så kommer bonden med de samme tunge skrittene og med en øks i lanken, for da skal det spises middag. Da er det ikke hønene som skal spise, det er det hønene som skal bli spist. Med andre ord, man kan ha så mye informasjon, og man kan ha full oversikt over et mønster, og så plutselig skjer det noe annet. Og det er jo det som har skjedd her, ikke sant? Og la oss ikke glemme at Sikkerhetsrådet i FN satt i møte i det 24. februar invasjonen skjedde. Russerne som var til stede, dette har jeg fra to innbydes uavhengige mennesker som var til stede i rommet. De russiske diplomatene var ekstremt overrasket over hva som skjedde. Satt med telefonen og var helt panisk og så videre. Og hvis diplomater på toppnivå i Russlands egen diplomatiske tjeneste ikke kan predikere at krigen kommer da og da, da er det i og for seg greit at vi andre heller ikke gjør det, er det ikke det da? Altså, men så er det tilbake til dette med etterretningstjenesten, da, for at, den har jo blitt, som Julie sa, ikke sant, at geniet erklært at det var CIA, hadde jo den informasjonen, så hvorfor var ikke det liksom da, hadde det, mange som ikke hadde fått med seg dette likevel? Du nevnte fransk etterretning, ja, de la jo vekt på andre faktorer, for de la jo vekt på en analyse av at dette her irrasjonelt, og de hadde jo mye av den samme informasjonen, men tenkte at dette her ville ikke skje. Så det er jo noe av grunnen, og som Ståle skriver i sitt bidrag, det er jo på en måte fikk de rett på til slutt at det var jo en irrasjonell handling. Mm. Men de klarte ikke å forutse det, og så sier man at CIA klarte det. Men det er, vi har jo eksempler fra historien hvor CIA ikke nødvendigvis har hatt veldig imponerende etterretning og handlet på bakgrunn av feil etterretning. Så hvor mye skal vi stole på å bruke det som kilde, for eksempel? Mange forskere blir jo kritisert for at man ikke bruker etterretningen som kilde. Kanskje det er bra? Er det ikke noe med tilbake til skille mellom å predikere et lite skritt som tas på den ene siden, og på den andre siden, hvorfor dette skrittet tas, og om det måtte være slik. Del av min frustrasjon med debatten er at folk sier nå invaderte Russland, og da vet vi at de som snakket om at Russland ville invadere, fikk rett. Mens for meg så er det fremdeles, og igjen litt slik som Ivi resonerer, for meg så er det fremdeles en stor diskusjon rundt hvorfor Russland invaderte. Man kan jo sette opp et alternativt bilde. Det som har blitt stående er at jo, Russland invaderte fordi det er imperialistisk, og det var plan A fra begynnelsen av. Man kan sette opp et annet resonemang hvor man sier at Russland hadde jo en lignende styrke rundt Ukraina våren 2021 også. Og for de av oss som har jobbet nettopp med eskaleringen siden 2014, da denne krigen egentlig begynte, så tolket vi jo Russlands oppmarsjering av trapper på det tidspunktet som et slags tvangsdiplomati. Russland bruker denne ressursen de har for å si til Washington, ligg unna Ukraina, ligg unna det å liksom bygge opp tropper nærmere våre grenser, og sånt, som de er veldig opptatt av. Og da oppnådde de jo faktisk en ting den sommeren, nemlig at det ble et toppmøte mellom Russland og USA, hvor man diskuterte i hvert fall strategisk stabilitet. Så sånn så jeg det. Så når disse troppene ble mobilisert igjen på høsten, så kunne man se det som et slags tvangsdiplomatisk spill igjen. Så kom krav om garantier. Tror jeg nok at i hvert fall i deler av Kreml, så følte man at ingenting ble gitt, snarere tvert imot. Stoltenberg sa før møtet mellom NATO og Russland at Ukraina vil bli hjulpet inn i NATO. Og så har man på en måte gått videre med å utløse den invasjonsstyrken, fordi man ikke ble gitt noe på det man krevde. Og det vi jo også vet, hvis vi først skal gå inn og liksom se på hva som har kommet for en dag etterpå, det er jo at Ivers inntrykk av at disse diplomatene ikke visste det, det gjelder jo også helt i toppen av det russiske regimet. At folk rett og slett ikke visste
at invasjonsstyrken ville bli, bli utløst blant Putins nærmeste menn. Så om dette var plan A eller plan C, hvis man ikke fikk noe av det man krevde, det er jo noe vi kommer til å spekulere i over lang tid. Det spørsmålet er jo ikke besvart, og den kritikken som da kommer mot for eksempel Frankrike, om at de tok feil, vel, kanskje tok de feil, kanskje jobbet de og håpet de at det å forsøke å få disse Minsk-forhandlingene opp og gå, og gi Russland noe i den forstand, kunne forhindre denne invasjonen. Kanskje var det det som var deres rasjonale for å handle slik de gjorde, og ikke at de bedømte feil, ikke at etterretningen bedømte feil om hvorvidt invasjonsstyrken ville utløses eller ikke. Ja. Eller begge deler, kanskje. Eller begge deler. Det er spørsmål. Ja. Og noe av den måten du forklarer det på ligger jo ganske tett opp til Mørsheimer, som vi kritiserte, som på en måte legger liksom noe av beskyldning på Vesten. Og den er, det er jo en debatt som, som fort blir opphetet. Ja, og så er den på en måte... jeg jobber jo med diskursteori, sånn at jeg, og det prøvde jeg å si i mitt innlegg også, at man misforstår dette for å si at Russland har, eller Kreml har rett i sin bedømning av hva NATO og Vesten vil og gjør. Det er jo ikke, altså fra et, et konstruktivistisk perspektiv, så er det jo ikke det, det er jo ikke det vi sier. Vi sier at selv om de tar fullstendig feil i det, så er det slik de ser situasjonen, og vi må ta det med i beregning når vi skal forklare hvorfor Kreml gjør som det gjør. Det er slik de har satt opp verden igjen og igjen og igjen, og de forsøker å legitimere handlingene sine ved denne, denne måten å legitimere på. Iver, du hadde vel ønsket en kommentar? Ja, nå er vi i en krangel som vi har hatt i 25 år, Julie. Altså, jeg mener at det meste av det som skjer springer fra Russland selv og en imperial impuls. Julie mener at veldig mye er reaksjon på Vesten. Det må jo være en grei oppsummering, er det ikke det? Slik de, ikke reaksjon, slik de fortolker det Vesten gjør, og de fortolker det gjennom en slags konspirasjonsteori, hva som er Kremls intensjoner, det vet ikke jeg, men jeg leser nok av deres uttalelser, så om det er, altså hva som er, om det er en reaksjon, det vil jeg ikke si, men det er en reaksjon slik de setter det opp. Absolutt, men da er det dette å si. Altså, vi er jo alltid uenige om nå plutselig er vi på substans, ikke på det metaperspektivet, ikke sant? Og da vil jeg bare minne om, på hvert eneste krigsutbrudd jeg kjenner til, og det er ikke få, altså de første kommer med slag i Kadesh i omkring 1280 før Kristus, så er det diskusjoner mellom historikere og oss andre som er interessert i disse tingene, om hva som var aktivt og hva som var reaktivt. Det er en, jeg vil gå så langt til å si at det er en greie med menneskelivet, at handlinger ofte er, springer det fra en impuls som kommer innenfra, eller er det en reaksjon på noe som kommer utenfra? Vi blir aldri ferdig med det der. Hvorfor skulle det da ikke være sånn når det gjelder dette krigsutbruddet? Og poenget med dette er jo at dette må for fanken kunne være mulig å diskutere på en forholdsvis dannet måte, uten å bli uvenner. Altså, vi trenger jo ikke å slåss om dette, gjør vi det da? Kan vi ikke diskutere? Og der må jeg si at den norske diskusjonen tross alt har vært veldig god. Jeg opplever ikke at det har vært veldig mange overtramp. Så altså, enkelte ganger så har du og Tormod Heier blitt behandlet dårlig. Da har det vært mange av oss andre som har forsøkt å kompensere for det, men alt i alt så synes jeg vi har kommet ganske godt ut av dette. Ja. Faglig uenighet må være helt greit. Det er jo det vi driver med. Altså, det, det er umulig å drive vitenskap uten å krangle med andre, fordi det er jo, altså, hvis vi allerede hadde visst hva vi skulle finne når vi leter, altså research betyr jo å lete. Hvis vi alle hadde visst hva vi skulle finne, hadde det jo ikke vært vitenskap. Mm. Altså, men jeg må bare, jeg vet ikke om jeg har sagt at det er bare reaktivt. Jeg har på en måte bare villet si at slik de ser det, det er på en måte å synliggjøre rasjonaliteten, selv om den rasjonaliteten er forkastelig, og selv om jeg vet bedre enn noen annen at Putin har misbrukt historien for å samle makt rundt sitt regime, deriblant å hause opp trusselen fra Vesten,
Så jeg vet ikke, jeg klarer ikke helt å plassere meg på siden med de som ville si at dette reaktivt. Nå vet jeg ikke om vi skal åpne opp snart. Nei, jeg har prøver å se, jeg må bare melde dere hvis det spørsmål. Ja, vi har det. Karsten skal få lov å kommentere først, og så gir jeg ordet til publikum. Det var jo noe av det jeg prøvde å ha, ikke spalt min forhold mellom innenrikspolitikk og utenrikspolitikk, men du får ta eksempelet da. Bare sånn, når du sier at kanskje det var mulig å forhandle med disse, at Frankrike tenkte at det var mulig å forhandle med disse forslagene fra Frankrike, nei, fra Russland, så igjen, de da som diplomater snakket med, det var helt uaktuelt. Det var liksom, det var veldig godt på bekostning virkelig for grunnleggende demokratiske verdier. Det var ikke mulig. Men hvis, til grunn for en sånn analyse om at det kanskje var mulig å unngå krigen hvis man hadde strukket seg med på forhandlingen rett før rundt jul i fjor, det er jo basert på at det handlet om et internasjonalt spill, og ikke at de allerede var innifra, at det etter denne krigen hos Putin og par av hans venner allerede liksom hadde besluttet det. Analysen fra diplomater den gangen var at dette toget var allerede kjørt, dette var bare et spill. Ikke sant? Ja, det er to forskjellige analyser. Ja, det er to forskjellige analyser. Så, men ok, vi tar inn to spørsmål. Vi har ikke så veldig mye tid igjen. Her Skagestad foran her, og så er det et lenger bak her etterpå. Ja, takk. Jeg merket med Iver Neumanns beskrivelse av de russiske representantene i Sikkerhetsrådet da det gikk opp for dem at noe hadde skjedd på grensen mellom Russland og Ukraina. Og du brukte ordet verbet, at de ble overrasket. Jeg tror det er veldig signifikant akkurat det poenget der, fordi du sa ikke at de ble forbauset. Det er en vesentlig forskjell. For disse representantene, disse lakeiene fra Kreml som satt for det i New York, de er jo skolert i det samme tankeuniverset, det samme rasjonalitetsforståelse som Putin og majoriteten av befolkningen i Russland. Så det som skjedde var neppe noe som forbauset dem, fordi at dette var innenfor deres virkelighetsoppfatning av begreper som for eksempel utroverdig benektbarhet og alle disse tingene som blant annet Timothy Snyder opererer med. Men de ble overrasket, fordi de var ikke blitt informert fra Kreml, og hvorfor i all verden skulle Kreml bry seg med å informere disse folkene? Deres jobb var å gjøre det beste ut av situasjonen, uansett, og de kunne lyve, og så de trodde det selv, og så kanskje andre trodde det, og i pakt med tradisjonell russisk håndtering av slike penible situasjoner. Så dette var et sideshow. Takk for oppmerksomheten. Jeg er absolutt enig i det. Altså, dette er jo et av de store problemene. Jeg er jo en fan av diplomater. Jeg er ofte av og til en fan av tidligere diplomater også. Det vi ser nå er jo at MID, altså den russiske utenriksministeriet, er jo ikke engang med i krigsrådet. Altså, Lavrov er jo ferdig, ingen hørte på ham. Nå skal han prøve å kompensere ved å hyle og skrike og være tøffest av alle sammen. Det er jo for å prøve å få være med fortsatt. Men jeg er helt enig i det Skagestad sier der. Vi har et spørsmål til bakerst her. Jeg heter Birkeland. La oss tenke følgende tanke. Hvis en med medfødte virkelig diplomatiske evner som beviste det for lenge siden, oss gamle husker Jimmy Carter, som klarte det umulig å få Begin og Anwar al-Sadat, nei, ikke Sadat, men jo, Sadat og Begin til å snakke sammen. Hvis vi tenker at vi hadde hatt Jimmy Carter, de 10 beste franske diplomater, og en annen person enn Jens Stoltenberg, og satt seg ned og sagt, nå blir det krig hvis vi ikke gir Russland 3 ting. Vi må finne 3 ting å gi dem nå, ellers så blir det krig. Tenk den tanken. Og for de som er lei av Aftenpostens fallende nivå, og til dels NRKs, svensk radio og dansk radio har ufattelig lange, intelligente, gode diskusjoner om dette og grønn omstilling flere ganger i uken. Så lytt på dansk og svensk radio, P1 og P2. Jobber du der? Ja. Vi skulle i hovedsak snakke om forskningen på dette, men jeg vet ikke, vil dere ha en kort kommentar på det? Jeg vil si at det var jo noen krav som ble fremsatt fra Russland. De var vel egentlig noe som man fra Vestens side ikke følte at man kunne gi noe på.
Så det har jo vært der, hvis man tenker på det før krigen, men jeg vet ikke om dere vil kommentere også. Ja, vi er liksom, vi prøver å snakke om forskningen, vi fort går ned 90-gritty details av hva som ble foreslått, ikke frem og tilbake og sånn. Kort så var det masse forslag som kom tilbake om rustningskontroll og tillitsbyggende tiltak, men ikke kompromisser på Ukrainas suverenitet. Kort fortalt, var jeg svaret fra Vesten. Så det er litt sånn, ja, kunne man forhandlet? It takes two to tango. Spørs om Putin på det tidspunktet har kommet sånn at det ikke var aktuelt å hete kompromisser på noe. Det er jo en sånn whataboutism, hva som skjedde der som at det viser meg at det. Kan vi si noe forskningsfaglig om dette da? Om de temaene som begge har sagt, er det noe vi kan trekke opp på sånn, neste gang vi skal analysere noe? Nei, jeg tenker at det berører jo det samme vi har vært innom, at det vil alltid være mulig å tenke seg andre utfall og gå bakover i tid og lure på hva hadde skjedd hvis. Og jeg, uten at jeg vet det, så er nok jeg tilbøyelig til å tro at det å komme på banen og gi noe på de punktene som dreide seg om Ukrainas tilknytning til NATO, kanskje ville kunne gitt noe. Men samtidig så er jeg i tvil, og det handler litt om hva som skjedde, hvordan Kreml utvikler seg over tid, og hva som skjedde i løpet av covid-årene i Kreml, og hvem som faktisk hadde Putins øre og på en måte styrte det som ble den russiske linja da. Og der er det veldig mange som har kommentert at den siste tidens utvikling før krigsutbruddet, så var Kreml lånte sitt øre til det man kaller kulturalistene inne i Kreml, som nok hadde en og overtatt på en måte hva prosjektet skulle være, og i det prosjektet så var det at Ukraina er vårt og ikke Vestens. Så da men her kommer jo utfordringen med Ukrainas egen stemme. Og da kommer utfordringen med Ukrainas egen stemme, men dette var jo mer et spørsmål om kunne man ha tenkt seg et annet utfall da, der Vesten hadde gitt noe av det for å møte Russlands klagemål, så svaret ville da kanskje ja, være at det kan man tenke seg, men kanskje måtte man gå veldig langt tilbake i tid for at det skulle ha betydd noe, og til et Kreml som ikke er det Kreml vi har vist det, som det viste seg at vi hadde da i 2022. Se på tiden, vi har to minutter igjen. Jeg gir ordet til deg, Ive, for en litt sånn avsluttende kommentar. Herregud, jeg hadde snakket nok, ja, men right, altså, etisk sett så har Birkeland rett, fordi det er altså, det etiske imperativet er at man alltid kan gjøre mer. Sånn at altså, det gjelder på individnivå, og det gjelder på gruppenivå. Så man kan alltid sette seg ned og si, kunne vi ha gjort mer? Og ja, vi kunne kanskje det. Altså, det hadde blitt veldig vanskelig. Altså, noen av oss levde jo gjennom 90-tallet, og husker hvordan NATOs ekspansjon gikk. Det var ikke det at vi ikke visste at Russland ville bli irritert og forbannet over dette. Det var det at vi vektet stemmene til de landene som hadde vært under den russiske hælen i tiår på tiår, mer enn vi gjorde i hensyn til Russland, og nå betaler vi en pris for det. Det var et valg. Jeg er jo blant dem som mener at vi skal stå for det, da. Men det er klart man kunne gjort mer, og man kan alltid gjøre mer. Så det er den ene saken, men så er det en annen måte å diskutere dette på, den såkalte tragediemåten. Altså, samme Miesheimer har skrevet en bok. Altså, jeg synes jo Miesheimer har veldig mye å fare med. Altså, jeg synes han tar feil når det gjelder utbyttet av krigen, men altså, han har skrevet en bok som heter The Tragedy of Great Power Politics. Jeg er uenig i det meste som står i den boken, men det er en veldig god bok, fordi det er en helhetlig måte å se internasjonal politikk på. Og trikset der er altså at tragedie betyr ikke bare at det ender i blodbad. Tragedie i en gresk opprinnelig, altså hvis vi ser på sjangeren tragedie fra drama, da, så betyr det at det er det de kalte hamartia. Altså det er noe innebygget i at det er ikke tragisk fordi det går til helvete, men det er tragisk fordi det må gå til helvete. Så det er en innebygget sak at hvis det først blir sånn og sånn, hvis Cassandra først gjør det og det, så må det ende med hennes død. Altså det er det tragedie er. Og
Jeg tror ikke verden sånn. Jeg tror ikke det sånn at vi blir lukket inn, og så må det gå sånn og sånn. Jeg tror at på et hvert tidspunkt så kan det løses opp. Dette er høna til Hume igjen, ikke? Altså, man vet aldri, plutselig kan det skje et eller annet. Og så går det ikke til helvete likevel. Så det spørsmålet der det er et veldig viktig spørsmål, altså. Og jeg synes jo også etisk sett at man alltid skal stille seg spørsmålet, kunne jeg ha gjort noe mer og noe bedre? Og av og til er det svaret på det, ofte er svaret på det ja. Men det hender også at man tenker at ja, det måtte vel gå som det gikk da. Mm. Ok, vi avslutter med det, men det er i hvert fall at ikke det nødvendigvis trenger å gå til helvete, kan vi avslutte med som en litt optimisme. Og at det er alt mulig å gjøre noe, og man må ha litt tro på at det er, finnes veier ut nå på begynnelsen av året. Jeg tror vi skal avslutte der, sånn at mange skal på jobb, og klokken er 9:30. Tusen takk for at dere kom, og tusen takk til dere for å få belyst på debatten. Jeg synes vi klarte å holde det på det som var tanken. Kan komme inn på litt ikke bare forskningen, men det er greit vi klarte å holde det på mer eller mindre på det nivået vi har tenkt. Så tusen takk til dere, og tusen takk til alle som kom.